Hva vel en by uten et næringsliv? Hver måned arrangerer Horten Næringsforum og Horten kommune næringsfrokost. Dette blitt en viktig arena hvor de ulike virksomhetene i byen møtes og deler opplevelser og kunnskap. Denne dagen var tydelighet hovedtema, og Geir Aker var en av de som hadde foredrag om dette. Men vi må nødt til å skjønne hvor utydelighet kommer fra. Og det kan være selvtillit, det kan være redsel. Det kan være usikkerhet, og det kan være en kombinasjon av det her. Og da begynner vi å skjønne da, hva som må til for å jobbe opp den tryggheten. For det krever litt mot å være tydelig. Flere andre var på scenen denne dagen. Jon Mørk snakket blant annet om hvordan man kan utvikle Horten slik at byen blir mer attraktiv for turister. Det her, skal vi komme framover med Horten, så kan vi ikke sitte på hver vår tur, men vi må samarbeide. Spesielt i det som vi skal tilby folket, Hortensfolket og turistene. Årets første næringsfrokost var en stor suksess, og kanskje du blir å se i salen neste gang.